Takk, president. Det finnes ikke ett eneste land i Europa som har slått fast at retten til selvbestemt abort også implisitt innebærer at den enkelte har krav på fosterreduksjon. I Norge så har vi tillatt den praksisen ved å la lovavdelingen i Justisdepartementet tolke dette og gjort de etiske vurderingene uten at vi har fått ei sak til Stortinget om dette. Nå roper fagmiljøene varsko for det som regjeringen har bestemt, tvinger leger til å gå inn for tidlig, slik at risikoen for det gjenværende fosteret også blir utrolig mye større. Kan statsministeren leve med at regjeringen har gjort en beslutning uten å involvere Stortinget, som hele fagmiljøet er veldig kritisk til? Statsminister Erna Solberg, vær så god. President, det er gjort en lovfortolkning av hvordan dagens lov er, og regjeringen har besluttet at vi ikke ønsker å fremme forslag om å endre dagens lov. Det er jo fritt opp til Stortinget å komme med forslag om at man vil endre dagens lov og få flertall for det. Men jeg opplever jo at det vi har gjort har et bredt flertall bak seg i Stortinget. Og at jeg antar at alle partier kan foreta etiske og vurderinger uten at regjeringen sender meldinger til Stortinget knyttet til disse spørsmålene. Siden vi ikke foreslår noen endring av loven, så opplever jeg at vi da har et flertall bak oss når vi heller ikke har fått noe ønske om fra et flertall på Stortinget om å gjøre disse endringene. Så er jeg enig i at dette er vanskelige etiske vurderinger for de som jobber i helsevesenet. Men nå hørte jeg altså også innlegget i går som uttalelsen i går som dreide seg om overgangen rundt 12. uke og det medisinske forsvarlige, og som jeg siterte, det er altså slik at det er mulig å gjennomføre selvbestemt abort noe senere enn 12. uke etter abortforskriften, nettopp av medisinske hensyn. Og det vil være mulig, og en vurdering som kan gjøres av legene og av den enkelte abortsøker.